Knut Arild Hareide, Kjell Magne Bondevik gikk på en klimasak. Klima så viktig for deg at du kan komme til å stille ultimatum på dette området? Ja, visst vil jeg at miljø og klima det en av verdens to store utfordringer. Det en av de viktigste problemstillingene vi har, og vi har vist sammen med Venstre at vi kan vise alvor når vi mener det riktig. Paradokset med den saken som Kjell Magne Bondevik gikk av på 9. mars 2000, det var Jens Stoltenberg som da gikk, som stilte mot Bondevik. Og hvorfor det? Jo, fordi han ønsket å bygge noen sterkt forurensende gasskraftverk. Det var Kårstø den gangen. Hva skjedde på Kårstø? Jo, det nye anlegget stod klart i 2007. Det har vært i drift et par år. Det har vært, de siste to årene har ikke det vært i drift. Og det statsministeren viste 9. mars 2000 er at han har vist en sviktende dømmekraft når det gjelder miljø og energipolitikk. Og jeg redd for at hans sviktende dømmekraft på dette skal få betydning for Lofoten, Vesterålen og Senja. Det et område som vi må holde oljefritt. Jeg lyttet til Knut Arild Hareide, og det underlige da at du ønsker å sitte i regjering med Fremskrittspartiet og Høyre, som var helt enig med meg i den saken i 2000. Men la meg bare si noe veldig viktig og grunnleggende. Ikke sant? Det at dette virkelig vår tids store utfordring. Og det alvorlige at verden får mer og mer kunnskap om at det menneskeskapte klimaendringer, og dessverre går utslippene opp. I Norge går utslippene ned, men ute i den store verden så går de veldig mye opp. Derfor må Norge gjøre to ting. Vi må både fortsette å kutte våre egne utslipp her hjemme. Det handler om massiv utbygging av jernbane og kollektivtransport. Det handler om å investere 50 milliarder kroner til miljøvennlig teknologi i industrien. Og det handler om en storstilt utbygging av fornybar energi. Alt det vi i gang med. Men så handler det også om å gjøre de tingene som virkelig monner der ute. Og det vi gjør for å begrense avskogingen i verden, det har gitt reduksjon i utslippene tilsvarende 10 ganger Norges utslipp. Og jeg vet ikke, altså, kanskje ikke alle husker fotosyntesen, men altså det er også at trærne fanger karbon, og verdens største karbonfangstanlegg, det skogen. Og det å stanse den avskogingen, det den måten vi kan få de største, de billigste og de raskeste utslippsreduksjonene på. Og Høyre og Fremskrittspartiet ønsker å kutte den innsatsen, og det dobbelt feil. Vi skal snakke mer om hva vi skal gjøre, men vi må snakke litt om hva vi har gjort. Miljøpartiet SV, Lysbakken, har 8 år bak seg i regjering. Har norsk økonomi i løpet av disse 8 årene blitt mindre oljeavhengig? Oljeproduksjonen har jo falt de siste årene, men investeringene høye. Hvis vi hadde hatt en regjering uten SV, så hadde vi i dag hatt en rekke nye områder som ville vært åpnet for oljevirksomhet. Vi har altså 2 ganger vunnet kampen om Lofoten, Vesterålen og Senja, også beskyttet en rekke andre sårbare områder. Vi har 3-doblet investeringene i jernbane, mange doblet investeringene i kollektivtrafikk i de store byene, og klimagassutslippene går nå ned. Men vi må gjøre mye mer, og det som litt trist med... Nei, svar først. Har norsk økonomi i løpet av den tiden du har satt i regjering blitt mindre oljeavhengig? Det i hvert fall mindre oljeavhengig enn den ville vært uten oss. Og sånn er det for miljøpartiene, for det det dundrende flertall i Stortinget av de partiene som ivrigst på oljeutbygging. Hvis vi skal omstille oss til fremtiden, så må vi litt vekk fra den der debatten om at et miljøvennlig samfunn er gått tilbake i tid. Det en fantastisk mulighet til å modernisere Norge. Og vi må hive oss over den utfordringen med samme iver som våre besteforeldre bygget velferdssamfunnet. Vi skal bygge fornybarsamfunnet, lavutslippssamfunnet, men da må vi sette bremsene på i oljeutvinningen, og prøven på det, det kampen om Lofoten, Vesterålen og Senja, og om vi vil være med på et oljekappløp mot Nordpolen eller ikke. Og da er jeg veldig enig med Knut Arild og Trine, men de har et problem. Det er ikke det de står for, men Siv Jensen. De skal altså ha inn i regjering et parti som har et pågående internt seminar om klimaendringene finnes eller ikke. Det synes jeg uansvar. Liv Signe Navarsete. Gjort for å bygge opp andre næringer? For det første synes jeg det veldig fint at Jens Stoltenberg har lært om fotosyntesen for å flunte igjen. Det synes jeg bra. Det et framsteg. Det vi har gjort, og som ikke minst skulle ha Senterpartiet, som et jordnært miljøparti, vil jeg kalle oss. Vi setter naturen i arbeid, og vi kommer ikke til å løse miljøutfordringen uten å sette naturen i arbeid.
Derfor så det vi har gjort, for eksempel, apropos Lofoten, Vesterålen og Senja, det Senterpartiet sine programforslag som har fått gjennomslag både I Barentshavet og Lofoten, Vesterålen og Senja. Men det vi har gjort, vi har satset fornybart av hele Norges miljø, Ola, har hatt den største satsingen på fornybar energi noensinne. Det handler om vindmølle, det handler om bioenergi, og det handler om en mengd småkraftverk hele landet rundt. Men da må vi tåle å se vindmølle. Da må vi faktisk like at det går kraftlinjer rundt om I dette landet, og da må vi tenke at ja, men det bra med skogsbilveger, for det kan vi nå ta en sykkeltur på om sommeren eller skitur om vinteren. Det blir ikke mer miljøpolitikk av den verneiveren som enkelte miljøpartier står for. Vi må spille på lag med næringslivet, vi må spille på lag med naturen. Det ikke seminar og symbolpolitikk, men realpolitikk som løser klimakrisen. Litt realpolitikk. 1990 liksom det nivået vi vurderer ting ut ifra I forhold til kutt. Og da ser vi landene rundt oss. Ser vi Sverige har kuttet med 17% siden 1990. Storbritannia har kuttet med 26% siden 1990. Hva har Jens Stoltenberg gjort? Han har økt med 5%. Det 5% økning I Norge I utslippene. Vi ikke I nærheten av å klare det vi må. Hvis vi skal gjøre det som naturen krever rundt oss, det som framtidige generasjoner krever rundt oss, så må vi ha skikkelige satsinger. Da må vi ha skikkelige satsinger der vi faktisk gir folk muligheter til å ta de grønne valgene. Nemt to eksempel. I dag det sånn at vi kunne med enkelhet ha brukt avgiften, sånn som flertallet norske folk ønsker, men som bare Venstre har foreslått på Stortinget, en litt økning I avgiften, og gi de pengene på skatteseddelen tilbake, sånn at folk kan velge selv om de vil bruke. Cirka 160 kroner I måneden betyr det, å få til en endring I forhold til de miljøavgiftene. Og vi kunne gjort det sånn at alle de som ville ha pusset opp huset sitt for å gjøre det mer energieffektivt, bedre varmekilde og alt det, kunne ha fått skattefradrag for å gjøre det. 50% av det norske folk sett, det har vi ville ha gjort. Men Jens Stoltenberg vil ikke. Han vil ikke bruke de virkemidlene som vi vet funker for å nå de store utfordringene som vi har. Erna Solberg, vil du øke avgiften? Jeg vil i alle fall bidra til det skattefradraget som Trine nettopp snakket om, for det vi fire helt enige om, og det skal vi gjennomføre hvis vi kommer I regjering. Vi skal stimulere til mer energieffektivisering I norske bygninger ved å gi et fradrag for de som investerer for å få det til. Og så det sånn, ja, vi kan også se for oss at vi skal vri noe på avgiftssystemet for å gjøre det mer miljøvennlig I årene fremover. Men det ikke den store løsningen. Den store løsningen heter miljøteknologi. Skal vi gjøre noe med utslippene, så må vi ha industribedrifter I Norge og I resten av verden som faktisk forbruker mindre, eller slipper ut mindre CO2 fra sin produksjonsprosess. Derfor jeg kjempeglad for at en av de resultatene vi fikk når vi forhandlet med dagens regjering om det siste klimaforliket, det var å sørge for raskere oppbygging av et klimateknologifond, for det helt nødvendig hvis vi skal løfte norske bedrifter, både for å bli mindre oljeavhengige I fremtiden, ha andre næringsveier, men også slippe ut mindre CO2. Jeg synes det fantastisk å høre Erna Solberg snakke om at Norge skal bli mindre oljeavhengig. For hvem de hissigste partiene for å åpne nye områder for oljeindustrien? Det Høyre og Fremskrittspartiet. De vil åpne flest områder, og de vil gjøre det raskest. Klimaalliansen, de kåret nettopp de beste og de dårligste klimapartiene. Da kom de grønne, SV og Venstre ut på topp, mens Høyre og Fremskrittspartiet kom ut på bånd. Hvis du skal redusere norsk oljeavhengighet, ja, så må vi også sette bremsene på. Og det derfor saken om Lofoten, Vesterålen og Senja en prøve på hvilket land vi har tenkt å være. Har vi tenkt å ta opp all oljen vår, eller har vi tenkt å la noe ligge for å omstille norsk økonomi og for å ta ansvar for klimaendringene? Vi sier et tydelig nei til oljeboring, og vi har aldri tenkt å gi oss, mens Høyre og FRP altså de partiene som går lengst I å ville åpne for mer oljeavhengighet. Gang på gang kritisert de rødgrønne for å være for oljeavhengig. Og da må jeg spørre deg, kommer du til å bremse utvinningstakten fremover? Men det ikke det som svaret på oljeavhengigheten. Men det mitt spørsmål. Det mitt spørsmål. Jo, men, nei, altså, vi kommer ikke til å bremse oljeaktiviteten, men vi vet at den kommer til å bremse seg av seg selv, fordi det blir mindre etterhvert, og derfor det så utrolig viktig at vi bygger opp andre næringer I Norge, blant annet innenfor miljøområdet, men også innenfor helseområdet, mange andre steder, og det faktisk et poeng at vi klarer å være og bygge flere ben å stå på for Norge. Og da det ikke det å stoppe oljeaktiviteten så viktig, det å stimulere til alle de andre bedriftene som skal etableres. Og et av de største tilbakeslagene for miljøteknologi I Norge, det skjedde når vi fikk
plutselig over natten endringer I biodieselregimen I Norge. Det tog vekk all forutsigbarheten for mange av de som hadde investert I miljøteknologi, som hadde trodd på hva vi sa og hva regjeringen sa, og over natten så opplevde de at hele regimen ble endret. Dermed så var det bedrifter som måtte nedlegge, og investorer som tappte mye penger. Da tar det grådig lang tid å bygge opp igjen troverdigheten for at miljø noe man satser på, når man hele tiden opplever at finansdepartementet vinner for å øke avgiftene. Jens Stoltenberg. Ja, for det første, vi satser jo på miljø, og vi har altså tredoblet bruken av biodrivstoff. Men det viktigste at vi har fått ned utslippene fra nye biler ved å vri avgiftene. Vi har lagt veldig om, og nå reduksjonen for nye biler nesten 30%. Og det et uttrykk for at vi bruker økonomiske virkemidler for å gjøre veksten mer grønn. Men så bare litt til Trines beskrivelse av historien. Altså utslippene nå de laveste bortsett fra finanskriseåret 2009 siden 1995. Og jeg har jo ikke vært statsminister I alle årene siden 1990. Det har vært noen andre inne I bildet I mellomtida. Og poenget jo at vi får nå utslippene ned. Det altså første gang på veldig mange år vi får til den reduksjonen. Og det rare at du snakker sånn når du har tenkt å slippe Fremskrittspartiet inn I regjering. Det eneste partiet som mot den eneste miljøavtalen verden har kommet til når det gjelder klima, nemlig Kyoto-avtalen. De vil melde Norge ut av Kyoto-avtalen. Du vil ha dem inn I regjering. Det veldig dårlig miljøpolitikk fra venstre side. Av og til på kveldstunda så hender jeg at jeg tenker, hva det som verst? Og diskuterer med Siv, som av og til litt usikker på om klimaendringene menneskeskapt, men hun enig med meg I virkemidlene. Eller Jens Stoltenberg, som enig at klimaendringene menneskeskapt, men ikke vil være med på virkemidlene. Jeg opptatt av virkemidlene. Jeg opptatt av å komme I mål med å få gjøre noen ting med klimautfordringene. Og da må jeg være villig til å bruke hele spektret. Og utfordringene for det oljeavhengighet handler jo ikke bare om at vi ikke en gang blir tomt. Problemet vel at noen en dag ikke kommer til etterspørring. Hva skjer med norsk økonomi da? Hvor forberedt vi da på å ta og snu den økonomien hvis den så oljeavhengig at en lite krekk I oljeprisen vil føre til at en Oslo børs kommer til å få et kjemperas? Det det som skummelt. Og det handler ikke bare om klima. Det handler om hvordan vi har rigget norsk økonomi til å være så avhengig av olje. Jeg tror jeg kan svare på det der med hva som er vanskeligst, Trine. Fordi at det helt riktig at Arbeiderpartiet og vi har en del uenigheter I miljøpolitikken. Men du skal altså ikke bare snakke med Siv Jensen, men også med Erna Solberg. Du vil altså samarbeide med begge to, de to partiene som hissigst på å bygge ut olje, og som kommer sist I kåringen av klimapartier I Norge. Og det betyr at du skal altså, hvis du da blir miljøvernminister, gå til finansminister Siv Jensen, en finansminister som ikke tror på klimaendringene, og be om penger til miljøtiltak. Det verdens dårlig slutt. Men kjære Audun Lysbakken, Jeg liker Audun veldig godt. Han en fyr som jeg har tro på. Jeg veldig glad for det han har gjort på Lofoten og Vesterålen. Jeg klar for å overta jobben hans. Men det som viktig at jeg har suttet I de klimaforhandlingene med Erna, Knut Arild, meg og deg. Jeg opplevd at du pruta Erna ned. Det feil. Jeg opplevd at vi kunne lage en stor liste over tiltak, og regjeringen ble med på halvparten. Jeg tror at jeg skal klare press, både Erna og Knut Arild, I mer grønnere retning. Jeg vil ha en sentrum-høyre-regjering, for jeg tror at det best for miljøet. Jeg tror at det den beste løsningen for å få gjennom de endringene som vi trenger på klimapolitikken. Siv Jensen! I de klimaforhandlingene som pågikk I Stortinget, så ble vi fire enige om ganske mye mer enn det som endte opp med å bli klimaforliket på Stortinget. Det handler om at vi klarer å bli enige om ganske mange offensive tiltak, men det jo under følgende erkjennelse. Du kan ikke bare skru igjen den viktigste næringen Norge har, som olje og gass. Den sysselsetter mange titals tusen mennesker og av dramatisk betydning for norsk økonomi. Men det vi må gjøre å samtidig med at vi tar vare på den ressursen som det legge til rette for mer forskning, for teknologiutvikling, for det det som etter hvert kommer til å kunne overta for det olje og gass I dag. Vi har ikke de alternativene. Alternativene ute I verden kull som forurenser mer. Derfor mener jeg direkte uansvarlig når en del av de såkalt grønne partiene skal skru igjen oljekranene. Hva det de skal erstatte det med? Miljøpartiet De Grønne som sier at de skal skru igjen det. De skal sende norsk industriproduksjon ut av landet, og så skal de stoppe importen av diesel- og bensinbiler. Hva alternativet? Skal vi produsere de bilene selv?
Skal det være elbiler? Og hvordan skal dere produsere det når dere på toppen av det hele stengt ned all aluminiumsproduksjonen? Dette henger jo ikke sammen. Hanna Markinsen, du må få svare. Det finnes veldig... Teknologien I dag på elbiler, og ikke minst hybridbiler, kommet veldig langt, så det finnes veldig mange gode alternativer. Og det handler om å skape et samfunn som reelt bærekraftig. Og her sies det mye fint om miljø- og klimapolitikk, men det gjør det også I festsaler, og dessverre så skjer det så alt for lite. Og når vi ser til land som Tyskland og til Sverige, som virkelig ligger I front I klima- og miljøpolitikk, så det en stor forskjell der I forhold til Norge, og det at de har sterke, grønne partier I nasjonalforsamlingen, og det endrer debatten. Det får de andre partiene til også å skjerpe seg I miljø- og klimapolitikken. Og dere har kommet som en vind inn I denne valgkampen, og vi vet at de grønne har tatt stemmer, blant annet fra den som står ved siden av deg, Audun Lysbakken og SV. Synes du SV har fått gjort nok I sine år I regjering? Nå har ikke jeg veldig lyst til å gradere partiene, men det helt klart at hadde vi vært fornøyd med den rødgrønne regjeringen, så hadde ikke vi jobbet så hardt for å få et grønt parti inn på Stortinget. Det som klart at de grønne, under den rødgrønne regjeringen så har Norge blitt mer oljeavhengig. Det ingenting som tyder på at vi skal bli mindre oljeavhengig med et regjeringsskifte. Her trenger vi å tenke nytt, og det per I dag en bred enighet på Stortinget om at vi skal fortsette å bygge videre på norsk oljeavhengighet. Det ikke løsningen for fremtiden. Jens Stoltenberg, vi har I denne valgkampen sett at vi har fått inn et parti som De Grønne. Det altså velgere der ute som ikke har fått klangbunn I den politikken dere har drevet. Tar dere dette alvorlig? Altså jeg tar De Grønne alvorlig, og jeg tar ikke minst klimaproblemene alvorlig, og derfor mener jeg at denne regjeringen bør fortsette, fordi vi har vist at vi I stand til å levere klimapolitikk som virker, både hjemme og ute. Både har vi fått ned utslippene her hjemme, og vi har gjort mange ting som virkelig måner, og vi skal gjøre mye mer, blant annet satsing på jernbane og kollektivtransport, som dobbelt bra. Det bra for klima, men det også bra for byområder, for at folk skal komme seg på jobben. Men jeg må bare tilbake til det som virkelig måner, det det vi gjør ute. Og det som har skjedd på skog, det altså noe som 10 ganger Norges totale utslipp. Og det altså ting som disse partiene vil kutte. Og det dobbelt galt, både fordi det da blir mindre utslippsreduksjoner, ved at det blir mindre redusert avskoging, men også fordi at det som gjør at Norge har en posisjon ute I verden, det at vi med på de viktige forhandlingene, for eksempel I København med å lage klimaavtale, det at vi gjør noe som blir lagt merke til, og vi får større politisk gjennomslagskraft. Hvis vi kutter så mye som Høyre og Fremskrittspartiet foreslår på skogsatsingen, så blir det altså større utslipp og mindre miljøinnflytelse I Norge. Det dobbelt dumt. Skal ikke dere være med I disse forhandlingene dere da? Jo da, og sannheten jo at det var vi som foreslo først at vi skulle bruke 3 milliarder kroner på skogsatsingen. Men når vi ikke bruker pengene, når de bare står på bok, da synes vi faktisk at vi kunne bruke de pengene til både andre klimatiltak og til annet. Og så sa vi veldig tydelig når dette var oppe I Stortinget, vi står fast ved alle forpliktelsene, og vi skal være med på å finansiere nye avtaler, men vi trenger ikke å salte penger inn I en post på statsbudsjettet når vi har så mange andre klimatiltak som kunne fortjene å bruke penger på. Knut Arild Hareide. Skryte over at utslippene I Norge har gått ned. Ja, hvorfor har utslippene gått ned? Jo, det jo fordi det gasskraftverket som han har bygd både på Mongstad og Kårstø ikke I drift. Det det store paradokset her. Og så må jeg si det. Fordi at Audun Lysbakken sier at vi har fått gjort så veldig mye. Paradokset vi investerer altså over 200 milliarder I olje og gass I dette året. Samtidig så investerer vi 20 milliarder kun I fastlandsindustrien. Under den rødgrønne regjeringen så har vi altså hatt en tredobling av investeringene på sokkel. Og vi har altså hatt det sånn at utvinningstillatelser, som realiteten den måten vi styrer aktiviteten på, der har det vært en firedobling under den rødgrønne regjeringen. Og da lurer jeg på, vi greide altså relativt sett veldig mye bedre resultat, Trine og jeg, sammen med Erna, enn det Audun Lysbakken og Liv Signe Navarsete har gjort sammen med Jens Stoltenberg. Jeg ikke sikker på at Lysbakken kjenner seg I den virkelighetsbeskrivelsen. Det feil, men det viktige her følgende. Vi faktisk enige om en god del ting vi, Knut Arild, Trine og jeg. Men vi har ikke flertall for en mer offensiv oljepolitikk. Det betyr at vi som har sittet I posisjon,
Vi har måttet ta det ansvaret og gå inn og vinne de viktigste slagene. Det betyr selvfølgelig at vi har tapt andre. Men hvis ikke SV hadde gjort den jobben, så hadde vi ikke vunnet Lofoten, Vesterålen, Senja. Vi hadde ikke vunnet Mørebanken. Vi hadde ikke vunnet en rekke andre miljøseire. Og derfor så er det sånn at ja, det er viktig å gå inn og endre på debatten. Men det er viktigere å endre politikken, og det har SV gjort. Og det er det vi har tenkt å fortsette med også. Kort nok. Det er et gasskraftverk som går for fulle mugger, og det blir bygd på Melkøya Hammerfest. Der var det Kjellmann Bonvik som startet. Så det er jo litt underlig at han er så veldig... Det er jo et fullt, fint gasskraftverk. Det er et offshore-anlegg, alternativet. Det er et gasskraftverk som står på Melkøya, det er på land. Og det er altså et utmerket gasskraftverk, og det bidrar til at vi får gass ut i verden, og det bidrar til å redusere utslippene ute i verden. Kan du innrømme at det var en tabbe å bygge Kårstø og Mongstad? Nei, jeg innrømmer ikke at det var en tabbe. Jeg innrømmer at det var veldig viktig at vi har tatt i bruk gass i Norge. Både fordi gass er en viktig næring for Norge, men også fordi det bidrar til å redusere utslipp ute i verden. Og det altså står et fint gasskraftverk ute på Melkøya, som dere ga tillatelse til. Men så en veldig viktig ting. Vi må ikke gjøre det til et stort problem at vi har en stor og fin lønnsom næring som heter olje og gass. Det gir oss fantastiske inntekter, det gir oss fantastiske muligheter og masse arbeidsplasser. Og så skal vi passe på hele tiden å bygge opp noe ved siden av. Og vi lykkes også ganske godt med det. Vi har for eksempel en telekommunikasjonsnæring, Telenor og mange andre bedrifter rundt det, som er fantastiske. Vi har oppdrettsnæringen, som er utrolig. Vi har reiseliv, som er veldig bra, og mye annet. Og så skal vi helt inn passe på å være urolige, men å være urolige for at noe går bra, det synes jeg er litt underlig. Vi må videre. Vi kommer ikke lenger i denne diskusjonen.